Jeg trodde aldri jeg skulle overleve livet mitt når jeg satt i mitt eget bursdagsselskap på 15-årsdagen min og ikke visste om jeg skulle være stolt over at jeg hadde klart å fylle enda et år eller grine over at jeg ikke hadde klart å ta livet mitt enda. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en del 3 av Løvetann Barna. For dere som nye her, og at dette den første videoen dere ser av denne serien, så kan jeg fortelle kjapt hva den handler om. Det ofte at barn og ungdom kommer til meg og forteller om grusomme opplevelser, traumatiske opplevelser og hendelser som skjer i livet deres der og da, eller som har skjedd, og at de sliter av det skikkelig vanskelig. Jeg kan jo kjenne meg igjen i en del av det selv, hvor jeg da selv har opplevd ganske mye traumatiske hendelser i løpet av livet. Jeg har jo blant annet bodd i flere fosterhjem, jeg har blitt oppdratt av en psykisk syk mamma, og vært innblandet i barnevernet siden jeg var 4 år, og ja. Derfor så tenkte jeg at det her en serie jeg har lyst til å lage og lyst til å satse på, hvor jeg har bedt mine følgere, altså dere, komme med deres historie fra dere var mindre eller fra dere var yngre, hvor dere nå forteller at ting har gått mye bedre. Fordi det noe som veldig enkelt å tenke når man sitter i en grusom situasjon, så det at det kommer til å være som for alltid, og de følelsene man sitter med, at de aldri kommer til å gå vekk. Og sånn trenger det nødvendigvis ikke være. Så derfor med denne serien så vil jeg oppmuntre dere til å tenke annerledes. Ikke at dere ikke skal kjenne på smerten, men jeg vil at dere skal, fordi det så kan være viktig. Men jeg vil også at dere skal tenke at det finnes en framtid til dere som kanskje ikke tenker sånn alltid da. Jeg pleier å lese opp 2-3 historier i hver eneste video. Det kommer an på hvor lange historien Men før jeg begynner på en ny historie, så setter jeg alltid en trigger warning i toppen av videoen, sånn at hvis det en trigger for dere, det emnet jeg kommer til å ta opp, så hopper dere bare til neste historie. Jeg vil før jeg begynner videoen tipse om en dokumentar som går på VG. VG Plus må du ha da, for å se den dessverre. Hvor det en dokumentar som heter Vidas Choice, hvor det en jente fra Nederland som vil dø som 18-åring. Du får følge henne i løpet av 1,5 år, tror jeg. Fordi i Nederland så finnes det en klinikk hvor man kan få hjelp til å dø. Og det veldig trist å følge henne. Hun 19 år gammel, og hun var på bånd. Hun hadde venner, men hun følte ingenting. Hun ville dø. Hun hadde gått igjennom det mest dramatiske, og hun har ville dø siden hun var 11 år gammel. Og jeg har lyst til å spoile dette for dere, så hvis dere ikke vil høre resten, så spol hit. Men hun velger i slutten av dokumentaren å ville fortsette livet. Det en dokumentar som veldig viktig for meg å dele med dere, fordi der ser man hvor på bånd det går an å være, og fordi hun har søkt hjelp om å få lov til å dø. Men for at det skal kunne gå an, så var hun nødt til å gå i terapi, og hadde det ikke vært for at man må gå i 9 måneder i terapi, så hadde man ville dø sånn her. Men på den tiden så fikk hun den hjelpen hun trengte, eller det hendte en ting da, i den dokumentaren, det trenger jeg ikke si hva som gjorde at hun ombestemte seg og ikke ville dø. Og jeg tenker at det en veldig, veldig sterk jente og en kjempesterk historie, men det gir barn og unge et håp. Det helt lov å kjenne på følelsene sine, det helt lov å være lei seg. Det som ikke lov, det å gi opp. Og jeg håper at historien jeg deler med dere med på å hjelpe det. Jeg vil også si at historien jeg leser opp historier som dere har sendt meg på mail. Her mailadressen min. Jeg vil også bare si at alt dette anonymt. Første historie i dag om en jente på 17 år. Hei Nelly. Da jeg gikk i 8. klasse gikk jeg gjennom en helt jævlig periode i livet mitt. Pappa hadde dratt fra oss. Han bestemte seg for at han ikke ville ha noe med hverken meg, mamma eller søsteren min å gjøre lenger. Mamma satt igjen med 2 barn uten fast jobb eller inntekt. Jeg satt generelt med masse bekymringer i hodet hele tiden og isolerte meg mye på rommet mitt. Noe som var helt nødvendig for meg på denne tiden. I ettertid har jeg innsett at jeg var litt mentalt syk. Var jeg på overnatting med veninner, måtte jeg ha hele neste dag alene for meg selv på rommet mitt for å ikke ta helt knekken. Det var utrolig slitsomt, og dette førte naturligvis til at mamma ikke forsto seg på dette i det hele tatt. En påske hadde mamma fått ny kjæreste, og jeg måtte dele rom med barnet hans hele påskeferien. Jeg fikk ikke lov til å få alenetid på rommet mitt, og fikk ikke lov til å være med venner. Mamma forsto meg ikke, og jeg forsto heller ikke meg selv. Jeg visste ikke hvorfor jeg var sånn, og vet helt ærlig ikke enda. Da mamma ikke aksepterte meg for den jeg var, og når hun isolerte meg tett inntil helt ny familie på denne måten, sammen med alt annet som skjedde, og som var veldig tungt, utviklet jeg selvmordstanker. 13 Reasons Why hadde selvfølgelig nettopp kommet ut på Netflix også, som gjorde det hele verre for meg. Jeg hadde skrevet lapper, skrevet ting inn i dagbøker, satt en dato og funnet et sted jeg skulle hoppe fra. Og plutselig ble jeg stup forelsket i en gutt for første gang i mitt liv.
Dette var en øyeåpne for meg. Plutselig følte jeg meg lykkelig igjen og full av glede, liv og følelser. Alt var nytt og spennende igjen. Jeg åpnet meg opp om selvmordstankene mine til denne gutten. Han var den eneste som visste, og han fikk meg ut av det. En dag på skolen får jeg en følelse av at noe skikkelig feil. Han hadde ignorert meg hele dagen, og plutselig skulle han og min aller beste venninne på kino sammen, med en del andre jenter, og jeg var ikke invitert. Dette resulterte selvfølgelig i et breakdown, og jeg lå på badegulvet og hylgråt hjemme hos venninna mi, for jeg skjønte hva som kom til å skje. Han hadde sex med en annen jente, og han og bestvenninna mi lagde en stor gruppe på Snap med alle jeg kjente, og ba meg brenne i helvete og hoppe fra det jævla fjellet, siden alle hater deg og ingen bryr seg om deg. Sviken av dette i tillegg til at faren min bare dro, har vært grunnlaget til en stor traume for meg. Alt skjedde på så kort tid. Jeg gikk også i klasse med begge to på denne tiden, og jeg ble grovt mobbet over nett av dem i et halvt års tid. Jeg gikk til politiet med det, endte opp i konfliktrådet og fikk slutt på det. Det rare her er at hele kroppen min gikk i fighter mode når dette skjedde med meg, og plutselig elsket jeg meg selv for den jeg var mer enn noen gang. Jeg visste jeg var bra nok, og jeg visste jeg var sterk og en fantastisk person med en fantastisk personlighet. Så skriver hun i parentes litt sykt, hva? Spørsmålstegn. Overhovedet ikke. Noen ganger så trenger man en liten sånn piff, hvor man plutselig innser hva man selv er verdt, og det er veldig, veldig viktig. Jeg har gått til behandling og psykolog, traumebehandling. Dessverre for meg så sluttet psykologen min underveis i behandlingen, og jeg må finne en ny nå. Selv om jeg har vært der lite, og jeg har trust issues fra helvete med alle egentlig, så har jeg lært sinnssykt mye om meg selv. Hvem jeg er, hvorfor jeg er som jeg er, og hvorfor jeg har ulike reaksjoner på ting. Jeg har akseptert at dette har skjedd med meg, og jeg tar det med meg videre som lærdom. Jeg har lært meg at i stedet for å tenke «Hvorfor skjer dette med meg?», så skal jeg heller tenke «Hva kan jeg lære av denne situasjonen?». Før skammet jeg meg over dette som skjedde med meg. Plutselig var jeg jenta som mistet faren sin, har vært igjennom kjempedårlig økonomi, hatt selvmordstanker, fått hjertet sitt knust på den verst tenkelige måten, og som har opplevd mobbing. Men jeg er ikke flau lenger. Dette er en del av min historie, og den skal jeg ta eierskap til uten skam, helt til jeg dør. Tenk å være så voksen og reflektert i en alder av 17. Det synes jeg, det er kult. Det er veldig, veldig kult. Og jeg håper at du kommer til å fortsette å ta eierskap til det som du gjør nå. Men det tror jeg. Tusen hjertelig takk for at du delte historien din med meg. Og jeg vil bare si at jeg synes det er fryktelig kjipt at barn på 17 år får traumebehandling. Og som får en psykolog da, som de skal henvende seg til, som slutter. Jeg skjønner jo at psykolog er jo et yrke, og man slutter jo som ting hele tiden. Men jeg håper at steder som dette er flinke til å introdusere en ny psykolog, eller altså, at hun må sitte og vente på ny. Altså, hun trenger jo hjelpe nå, på en måte, og det gjør meg fryktelig irritert at det er sånn. Her er det en jente som ikke skriver hvor gammel hun er, men hun skriver selv at hun er ganske ung. Hei Nelly, jeg er ganske ung enda, og har derfor ikke gått gjennom noe som tar flere år å komme seg ut av, men jeg har likevel en historie jeg vil dele. Dette året har vært ganske tøft for meg. Jeg har slitt med dårlig selvtillit og selvbilde, og på grunn av dette holdt jeg på å utvikle alvorlig anoreksia. I mange måneder har jeg tenkt at jeg var for tjukk, og derfor spiste jeg mindre med vilje for å gå ned i vekt. Nå er jeg så vidt undervektig. Gikk konstant rundt og telte kalorier og lagde planer for hva jeg skulle spise og når. Jeg ble veldig stresset hvis det plutselig oppstod endringer i denne planen. Dette var veldig slitsomt, og jeg gikk konstant rundt og følte at jeg ikke var god nok. I tillegg til dette sliter jeg med helseangst som kommer og går i perioder. For noen måneder siden hadde jeg en sånn periode. Jeg kunne ligge våken og gråte fordi jeg trodde jeg kom til å dø av en hel haug med sykdommer. Jeg hadde også et panikkanfall som bare gjorde meg mer redd. Alt jeg klarte å konsentrere meg om var mat, sykdom, symptomer og død. Dette var utrolig slitsomme tanker å gå konstant rundt med. Jeg ville ikke at mamma skulle vite om det. Bestevenninnen min mener at psykiske helseproblemer bare er noe du enkelt kan fikse, og mener at de som sliter enten faker det, overreagerer eller ikke orker å gjøre noe med problemet. Så henne kunne jeg ikke gå til. Det er bra du ikke gjør det heller. For bare noen måneder siden tenkte jeg at jeg aldri ville klare å bli bedre. Jeg tenkte at dette aldri ville ta slutt, og at jeg alltid kom til å føle meg for dårlig, for stygg, eller måtte leve med en eller annen alvorlig sykdom for resten av livet. Men allerede nå har det begynt å gå bedre. Det kom til et punkt der jeg tenkte, hva er det jeg gjør mot meg selv? Hvis jeg fortsetter sånn, kommer jeg til å bli ordentlig syk. Så jeg bestemte meg for å prøve å endre det. Nå har jeg ikke lenger alle disse farlige sykdommene, som jeg trodde. Og jeg jobber med å komme meg ut av den onde sirkelen med spisevaner. Jeg føler meg bedre med meg selv, men jobber fortsatt med det. Og stolt av at jeg klarer å fortsette, selv om det er vanskelig. Mye av det er på grunn av deg. Du har hjulpet meg utrolig mye dette året, og er en utrolig stor inspirasjon for meg. Du har fått meg til å drite litt mer i hva andre syns, og til å trene på å være meg selv og være stolt av det. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten videoene dine. Dette er kanskje ikke den mest dramatiske historien, men jeg håper den kan hjelpe noen uansett. Jeg vil vise at du kan få det bedre, selv om du er midt i tenårene. Ting trenger ikke nødvendigvis ta mange år før det blir bedre. Ting kan snu fort, og du kan klare å komme deg gjennom det. Veldig sant. Tusen hjertelig takk
for at du delte denne historien her. Jeg selv har kjent på helseangst, og fikk det av en episode fra Helene Sjekkeren, faktisk, hvor jeg var vitne til at en person døde på kamera. Og det ga meg helseangst. Av en eller annen grunn så har jeg, ja, jeg kjenner igjen de problemene, og at du hele tiden kjenner etter om er dette farlig, dette er et nytt symptom, hva er det, nå kommer jeg til å dø, og det er utrolig slitsomt. Og du kjenner på hjertet ditt, nå dunker det sånn, nå dunker det sånn. Så de følelsene der sitter du jo absolutt ikke alene med. Men jeg er helt enig i det du skriver nederst der, at det nødvendigvis ikke trenger å ta flere år før ting snur og at det blir bedre. Du har veldig, veldig rett i det, og at ting kan forandre seg selv om det er midt i tenårene. Men at du også skriver at dette er kanskje ikke den mest dramatiske historien, det gjør meg litt lei meg at du ser på de problemene som du har gått igjennom som ikke dramatiske. Fordi hvis jeg hadde gått igjennom de, og så kunne en kompis av meg gått igjennom de, så kunne kanskje jeg ha taklet bedre den dramatiske perioden enn han. Så vi alle opplever ting forskjellig, så for deg så var dette dramatisk nok. Og det er dramatisk, det å ha problemer med mat og kropp i en så ung alder, det er dramatisk, det er ikke bra i det hele tatt. Og er man ikke flink nok til å prøve å tenke realistisk, så kan det gå skikkelig, skikkelig ille. Anoreksi er en forferdelig sykdom. Det med at venninna di ikke, ja, at hun trodde at du faket det, eller whatever, det er usunt å ha sånne vennskap, fordi at hvis det ikke hadde vært psykiske problemer, så hadde det ikke vært noe som hadde hett psykiske problemer. Hvis man bare kunne bitt tenna sammen fordi man ikke klarer å konsentrere seg av ADHD, så hadde det ikke vært noe som hadde hett ADHD hvis man bare kunne bite tenna sammen, er det jeg mener. Så det er viktig at man har støttende mennesker rundt seg som kanskje ikke trenger å forstå, men som respekterer deg og lar deg bruke den tiden du trenger, og som kan hjelpe deg hvis det er noe du trenger hjelp med. Nest siste historie handler om en jente på 22. Jeg er 22 år. Greit, jeg er ung. Men da jeg gikk i 7. klasse, ble jeg lurt av en pedofil mann på nett til å sende nakenbildet. Dette var fordi jeg følte meg ensom. Jeg så opp til de populære jentene. De hadde mange venner, de hadde kjæreste, de hadde livet på stell. Vi gikk i 7. klasse. Ingen har livet på stell da. Det er vondt å tenke på at denne hendelsen skulle jage meg helt til 10. klasse. Jeg husker jeg var flau over at jeg hadde blitt lurt av en pedofil mann. Han rørte meg aldri, møtte han aldri, men jeg sendte nakenbilder av meg selv. Han utnyttet lille meg som var ensom. Han ga meg den oppmerksomheten. Jeg visste ikke at han var gammel mann. Jeg trodde han var ung. Jeg ble mer usikker på meg selv. Jeg holdt hendelsen skjult helt fram til jeg var 15 og gikk i 10. klasse. Overvektig, usikre mobbeoffere. Hadde heller aldri mange venner, og de fleste venner jeg hadde var falske. I 10. klasse hadde min bror fortalt om han pedofile mannen til en jeg gikk i klasse med, og han sa det da ut i hele klasserommet foran alle. Her nådde jeg bunnen. Jeg ville aldri mer møte på skolen. Jeg stormet ut av klasserommet med tingene mine, og lærerne måtte ringe mamma. Usikre meg skulle begynne på videregående. Hadde fått skoleplass på bla bla bla. Jeg likte hester. Hadde planer om å bli hovslager og studere ett år på Island for å spesialisere meg på islandshester, da det er en populær rase her jeg bor. Men slik ble det ikke. Hendelsen preget meg fortsatt, og jeg snakket med mamma og fant ut av at jeg ikke ville begynne og var ikke klar fordi jeg var for ødelagt psykisk. Jeg fant ut at jeg ville jobbe i butikk og prøvde å komme meg inn på skole, men endte opp med friår. Det var med friåret jeg begynte å gå hyppig til psykolog for å lukke skuffer om han pedofile mannen. Jeg fikk høre at når jeg tok friår, kom jeg til å bli en dropout-elev som ikke kom til å få en utdannelse. At jeg aldri kom til å komme på skolebenken igjen. Jeg begynte å bli sterkere psykisk, så jeg bestemte meg, sa til meg selv, ikke faen om du skal ha rett. Jeg skal vise at jeg kan. Ingen skal bryte meg ned slik som han pedofile. Jeg begynte på salg og service, og folk ble overrasket over at jeg kom meg på skolebenken igjen. Jeg fullførte, og nå har jeg fagbrev. Men jeg har slitt med å føle meg som lite verdt at alle kan bruke meg. Jeg tok derfor overhånd på situasjonen med han pedofile. Jeg begynte å bli sterk, hadde lukket skuffen og innsett at det var ikke min skyld. Jeg var bare et barn, han var voksen, så derfor skrev jeg en status på Facebook om det, så folk ikke skulle snakke og gjøre opp sin mening. Og i ettertid har jeg vært åpen og ærlig om det, fordi jeg sliter fortsatt der jeg av og til kan føle at jeg blir brukt, eller ja, der jeg bare er usikker på meg selv over situasjoner, så kommer dette opp hvor lite verdt jeg var, men så tenker jeg at jeg ikke... Det er ikke noe punktum her, så jeg synes det er litt vanskelig å lese. Jeg var, men så tenkte jeg at jeg er ikke lite verdt. Se hva du har oppnådd av hva du tenkte i 8. klasse, 10. klasse, og det har hjulpet meg og fått satt ting i perspektiv, slik når alle var negative, så skulle jeg bevise at de tok feil, for jeg gjorde ikke noe galt. Det var alle andre. Den dagen i dag vil jeg si jeg er sterk psykisk, men jeg har situasjoner jeg bare plutselig begynner å grine for. Da kommer den vonde tiden opp, da griner jeg, går og ser meg selv i speilet, retter ryggen og sier, fy faen, se hva du har oppnådd. Eneste i familien med fagbrev, og du har mål du skal oppnå i nær fremtid. Remser gjerne opp målene høyt for meg selv,
og da går det bedre. Da kommer jeg opp av det mørke hullet. Håper dette noe du kan bruke, hvis ikke lykke til videre, og med alt det gode du gjør. Tusen hjertelig takk, frøken Snupp. Det veldig, veldig riktig det du sier. Pedofili 10 av 10, ene og alene, 100% feil fra den voksne sin side, aldri et barn. Jeg synes det kjempevondt at dette her en historie som har, eller en hendelse som har kommet opp her og der da. Det synes jeg veldig dumt, fordi det fortjener du ikke. Denne mannen har klart å sette sine spor, men du har klart å bli sterkere, og du kommer bare til å bli sterkere og sterkere, og til slutt så vil dette bare bli et fjernt minne forhåpentligvis. Jeg synes også det var en fin løsning av deg, og at du følte deg klar nok til å dele det på Facebook, hvor du kunne ta overhånd over din historie som du skriver, at dette her din historie, det du som skal fortelle den, og så kan folk gjøre seg opp en mening utifra det da. Og så kommer vi til siste historie. Denne historien her litt lang, men jeg har skumlest, og jeg tror at det en historie som dere vil sette pris på da. Hei! Jeg heter bla bla bla, og jeg har endelig bestemt meg for å dele min historie. En historie jeg i sin helhet ikke har fortalt til noen, som jeg nå skal fortelle til en vilt fremmed jeg egentlig ikke kjenner. Fordi jeg lei av å bære på denne historien alene. En historie som gjør meg til meg, men som også preger meg hver eneste dag. Det startet i første klasse. Jeg satt på stolen min i klasserommet. 5 år gammel, født sent på året. Same, jeg var også 5 i første klasse. Jeg hadde på meg en svart tights som rakk meg til litt under kneet og tenkte, herregud så tjukk jeg. Jeg var jo liten, hadde ikke hørt om slanking og dieter heldigvis, så det var ikke mye jeg fikk gjort utenom å føle meg dritt. Jeg ble etter hvert så usikker på meg selv at jeg nektet å dra på skolen. Hver dag måtte lærerne komme og hjelpe med min mormor med å få dratt meg ut i bilen. Jeg husker jeg pleide å låse meg inne mens hun hentet lærerne i håp om at de ikke skulle få meg ut. Når de først hadde fått meg ut av bilen, ble jeg dratt inn på skolen og satt ved pulten min og gråt hver morgen. De gikk seg til etter hvert, men jeg ville fortsatt hjem og savnet mamma. Ironisk nok ville jeg heller være hjemme, hvor mamma bare kjeftet og skrek til meg, og hvor pappa aldri var psykisk til stede. Men for folk flest så var vi vel en vanlig A4-familie. 3 barn, 2 foreldre som lykkelig gift, og en katt. Men det var mye de uteforstående ikke så. Min mormor og onkel hadde fått med seg at mamma kjeftet litt mye, og det var ikke så mye de fikk gjort. Jeg fikk kjeft over alt og ingenting. Når jeg kom hjem fra skolen var det bare skriking. Jeg husker godt de gangene mamma holdt fast hodet mitt og skrek meg opp i ansiktet. Men mamma var ikke den eneste som var sint av seg. Pappa var også det, men han var mer fysisk. Han knipset fingrene mine og dro meg i øret til jeg la meg ned på gulvet og vrei meg i smerter. Det var en gang jeg var ute og lekte i snøen når han kom hjem fra jobb. Jeg ville leke med han, så jeg kastet en snøball på støvlen hans. Da ble han så sint at han tok tak i en stor isbit og alle andre harde gjenstander han fant rundt seg og pelmet alt han hadde etter meg. Jeg løp for livet og var livredd. Andre episoder jeg husker godt at jeg ble lagt i badekaret med pysjen min på mens mamma og pappa sto over meg og lo mens jeg lå der, hylgråt og ble klissvåt. I tillegg til det har jeg alltid gruet meg til høytider fordi det betydde alkohol. Mamma og pappa hadde ingen grenser foran oss barna og drakk seg gjerne drita. Da ringte jeg alltid mormor og spurte om hun kunne hente oss, for de ble fort fysiske da også. Det var en gang jeg sa at jeg ringte barnevernet, men da lo bare mamma høyt. Tiden gikk, og når jeg var 10-11 år fant jeg ut at de gikk an og sulte seg selv for å bli tynnere. Jeg var aldri tjukk, men jeg satte meg som mål å gå ned i vekt. Enda litt tid gikk, og det var leirskole i 7. klasse, hvor jeg fant min første forelskelse. Jeg hadde en konkurranse med en annen i klassen om hvem som fikk han først, og jeg vant. Like greit for hun andre jenta fant ut at hun var i slekt med han fyren. Aldri før hadde jeg følt på de sterke følelsene jeg følte. Jeg falt så hardt for denne gutten, selv om jeg ler av den dag i dag. Vi var sammen i noen måneder, men mot slutten av skoleåret begynte jeg å miste meg selv. Vi skaffet oss hund, katten min døde, og det ble slutt mellom meg og min store forelskelse. Jeg ble deprimert. Før 7. klasseavslutningen hadde lærerne tatt bilder av alle elevene, hvor de printet ut bildene og delte de to. Så skulle vi tegne på halve ansiktet vårt selv. Jeg fikk vite flere måneder etterpå at bildet mitt ikke ble hengt opp på avslutningen, fordi lærerne mente jeg så for deprimert ut. Jeg har fortsatt bildet, og får helt vondt av å se på det. Sommeren til 8. klasse begynte jeg med selvskading. Eneste fokuset mitt var slanking og trening. Skolen startet igjen, og etter hvert fikk jeg meg en ny vennegjeng. Så kom 9. klasse, og jeg fikk meg kjæreste igjen. Han gikk i 10. klasse og var i samme gjeng som storebroren min. Jeg var bare 13 år når jeg sa ja til å ha sex med han. Jeg syntes det var søtt at han ville at han skulle være min første. Noe jeg ser i ettertid at bare latterlig, for han var jo bare ute etter å ta jomfrudommen til folk. Etter at vi hadde vært litt sammen, begynte han å gjøre ting jeg ikke ville, og sa nei til. Men med lite kunnskap skjønte jeg ikke på den tiden at det var overgrep. Han dumpet meg selvfølgelig til slutt, og jeg slet verre enn noen gang. Jeg lå i senga i flere dager uten mat og prøvde å ta overdose på piller. Det var ingen i familien som brydde seg, uten
innom lillesøsteren min som kom inn på rommet mitt med en muffins hun hadde bakt til meg. Store deler av denne tiden hadde jeg null kontakt med omverdenen, fordi mamma tok fra meg mobilen i over et år, og skrudde av internettet hver dag klokka 21. Oppi det hele var hun også som før kjeftet og skrek. Så kom det en dag hvor jeg fikk nok. Jeg og venninna mi hadde tulleringt en fyr med hennes mobil, helt uskyldig, og det klikka for mamma. Både jeg og venninna mi ble livredde, og satt og gjemte oss i et skap i over en time mens vi ringte til hjelp. Hun ble hentet og løp ut. Jeg løp etter, men mamma stoppet meg. Så løp jeg på rommet mitt, og mamma løp etter. Prøvde å kjefte på meg før jeg skriker tilbake. Ropte til hun hva hun gjør feil, og skrek, «Hvis du ikke tar deg sammen og ikke klarer å være en god mor, så melder jeg deg til barnevernet, for det her orker jeg ikke mer.» Hun prøvde å gi meg en klem, og jeg kastet meg ned på gulvet og sa at hun ikke skulle røre meg. Etter den dagen har hun ikke kjeftet mer. Hun ble et helt annet menneske, men ga meg fortsatt ikke den omsorgen jeg trengte, og hun visste ikke hva som foregikk i mitt liv. Jeg kom til slutt på beina igjen, og 10. klasse ble jeg sammen med en fyr. Da fant jeg også ut at vennene mine bare ble venn med meg fordi de likte broren min. Noe jeg burde skjønt, for de hadde behandlet meg som dritt og fått det til å virke som om det er normalt, og at det bare er sånn det skal være å være bestevenner. Det ble til at kjæresten min var den eneste jeg gadd å henge med resten av skoleåret. Etter vi hadde vært sammen i nøyaktig 3 måneder, kom den forrige eksen min på døren helt plutselig, når jeg var alene hjemme med hunden. Han ville si unnskyld og spurte om vi kunne gå opp på rommet mitt. Jeg tenkte ikke så mye over det, så vi gikk opp på rommet. Da sa han først unnskyld og ga meg en klem, før han prøvde seg på noe mer. Jeg sa nei minst 10 ganger før kroppen min bare frøs. Jeg klarte ikke å gjøre motstand og ble igjen utsatt for overgrep. Hunden brøt seg ut av døra og løp alt hun hadde opp til mormoren min, som bor 30 minutter unna, til fots for å varsle om at jeg trengte hjelp. Men det er ingen som skjønte det, og har aldri fortalt det i familien at det var derfor hun rømte. Turte ikke å si noe til kjæresten min heller, for jeg ville ikke at noen skulle vite det. Jeg skammet meg så mye. Når videregående startet, lot ikke typen min meg henge med de i klassen i friminuttene, fordi han selv hadde vanskeligheter med å få seg nye venner. Noe som gjorde det vanskelig for meg å få meg ordentlige venner. I tillegg snudde han seg etter alle jentene han så, og jeg begynte å bli usikker. Psyken min ble så dårlig igjen at jeg droppet ut bare etter noen måneder. Så tok det noen måneder til, og jeg ble dumpet av kjæresten. Da hadde forholdet blitt så toksik at jeg var undervektig og psyken var forferdelig, samtidig som jeg bygde en vegg for følelser. Det førte til at jeg begynte å ligge rundt. Jeg likte oppmerksomheten jeg fikk fra andre. Mye fordi eksen fortsatt var på meg og tydelig angret på at det hadde blitt slutt. Jeg begynte etter hvert å henge med en gutt. Jeg var ikke forelsket, men jeg lot meg ikke bli det. Men jeg var veldig betatt og tiltrukket av han. Vi drev på i noen måneder, men han var veldig voldsom og psykisk ustabil. Han fikk meg til å slå i vegger og trær til blodet sprutet og hendene mine hovnet opp. Etter å ha trekt meg litt unna, fant jeg ut at jeg var gravid med hans barn. Naturligvis sendte jeg en melding til han, og han ringte meg når han skjønte at jeg ikke tullet. Han kjeftet meg ned, skjelte meg ut og sa at hvis jeg ikke tok abort, kom han til å gjøre det ene og det andre. Jeg var livredd, fyren, og jeg turte ikke noe annet. Jeg ringte sykehuset selv med en klump i halsen, dro jeg dit alene uken etter. Jordmødrene tok ultralyd for å finne ut hvor langt jeg var på vei, og hun ene jordmoren sto og så på skjermen og smilte. Det var da jeg skjønte at det var helt feil å ta abort. Men 16 år gamle meg turte ikke gjøre noe annet. Jeg var alene på et sykehus, og ikke engang mamma visste at jeg var der. Jeg lå alene med rier, rusa på morfin i godt over 9 timer, dønn alene og gråt. Når fosteret kom ut i skåla man setter over doringen, klarte jeg ikke å ikke se, så jeg så. Et lite menneske, 2 armer, 2 bein, 10 fingre og 10 tær. Det var en liten gutt. På det tidspunktet hadde jeg mistet meg selv totalt. Hadde jeg visst den gang at bare 2 år etter skulle han samme møkka pule lillesøsteren min, så hadde jeg gjort han lam fra halsen og led. Jeg tråkket inn i feil miljø og skulle kjøpe dop, men ble heldigvis tatt bare noen dager etter. Så jeg søkte på skoler 6 timer unna hvor jeg bor for å komme meg vekk og flyttet. Det tok ikke mange ukene før jeg flyttet hjem igjen. Lillesøsteren min var min bestevenn, og mormoren min var som en mamma for meg. Jeg hadde ikke hjerte til å bo så langt unna de. Til tross for at familien min ikke er familiekjær, så er jeg veldig familiekjær. Å flytte hjem er det beste valget jeg har tatt. Jeg møtte min nåværende kjæreste når jeg kom hjem, som også er min samboer. Han snudde livet mitt helt. Han fikk meg til å se positivt på ting og bli et bedre menneske. Ingen har klart å ende meg til det positive noen gang, men er veldig takknemlig for at han har den evnen. Vi har vært sammen i 3 år og har verdens fineste sønn sammen, som blir storebror i mars. Den dag i dag har jeg tilgitt lillesøsteren min, og vi har jobbet hardt med forholdet vårt, så vi er nesten like gode venner igjen i dag. Jeg har også tilgitt mamma, og godtatt at vi aldri kom til å få det typiske mor- og datterforholdet. Jeg har vokst opp fortere enn de fleste på min alder, og ser det positive i det. I tillegg har jeg lært hvordan man ikke skal være som forelder, sånn at jeg selv kan være en så god forelder som overhodet mulig. Jeg trodde aldri jeg skulle overleve livet mitt, når jeg satt i mitt eget bursdagsselskap på 15-årsdagen min, og ikke visste om jeg skulle være stolt over at jeg hadde klart å fylle enda et år, eller grine over at jeg ikke hadde klart å ta livet mitt enda. Jeg skulle i hvert fall ikke bli gammel nok til å starte på videregående, som har resultert i at jeg ikke aner hva jeg vil bli enda. Men livet kunne ikke vært bedre. Jeg er så lykkelig, så glad og så stolt over meg selv og hvor langt jeg har kommet. Jeg er over spiseforstyrrelser og depresjoner. Jeg er sta som få og står alltid på mitt. Ingen
ser at jeg har vært gjennom så enormt mye dritt og slitt i så mange år, så lenge jeg ikke går i t-skjorte, og det min superkraft. Jeg synes den historien her veldig viktig å dele, fordi, som hun selv skriver, fordi utenbys, holdt jeg på å si, for de som står på utsiden av huset, så kan det se ut som en helt vanlig A4-familie, fordi folk forandrer seg når de går ut ytterdøra. Jeg vil bare si at du utrolig flink til å skrive. Det var veldig lettlest, og du skriver veldig beskrivende. Man ser for seg ting, da. Veldig enkelt. Så kanskje du kan bli noe forfatter eller et eller annet. Jeg synes i hvert fall du var veldig, veldig flink. Jeg setter kjempestor pris på at du vil dele dette. Det er sterkt av deg å tilgi foreldrene dine, eller bare det her badekar-greiene. Jeg synes det var forferdelig å lese, og jeg fikk frysninger på hele kroppen. Og det at du aldri ringte barnevernet, det er tøft gjort. Det hadde jeg gjort, kanskje. Det er veldig, veldig flott å høre at du har fått deg kjæreste. Og at dere har en sønn, og at han skal bli storebror i mars. Det er jo mars nå. Denne meldingen ble sendt inn i oktober. Det er jo mars nå. Vil du oppdatere meg? Jeg er veldig spent. Det her var i hvert fall videoen. Den var litt lengre enn de andre. Jeg spurte dere jo i forrige video om dere ville ha litt lengre videoer, og det var flere som ville ha det. Så her er det en litt lengre video. Jeg håper at dere likte den. Nå skal jeg på postkontoret og hente en pakke med masse godteri som jeg har bestilt. Så det gleder jeg meg til. Vi snakkes i neste video, dere. Hei da. Ta vare på hverandre.